Fra nord til da. Grønt gras, så langt øyet kan se. Forbannelser, bare svart og grå. Uskyldig fuglesang, blomster og latter. Jamrende skrik, søle og brune brokker. Barn i disse, leikerom og med ball. Barn med spader, uten foreldre i en stall. Vi sov og sov, midt i et spill. Det gikk, jobba og gikk litt til. Mamma, noen har min spillkontrollrappa. Mamma, noen har tatt min pappa. I leiren hadde vi samhold og mange klemmer. Det har et tid de aldri glemmer. Vi vil alltid huske tider som ikke var klok. Den tida nazistene tok.